Du, Morgan. Nå har det dukket opp en sak som jeg tror du vil like, altså. Felix Davidsen, jeg er SOMA-ansvarlig på mordavsnittet. Dette er mitt åsted. Felix, han blir nødt til å følge deg tett nå og videre. Skal vi se hva jeg kaller sosiale medier? Usosiale medier. Velkommen til historiens første snap på mordavsnittet. Vet du ikke hvem hun er? Det er jo hun Trine Louise, bloggeren. Dette er jo som skapt for den Snapchat-satsningen vår. Da kan det se ut som vi har kommet frem til et åsted. Han er smart. Han er dedikert. Og best av alt, han har et budskap. Med sånn kryss foran. Han mener hashtag. Vi kommer til å øke antall snaps. Hei, alle followers. Felix, ha da. Hei, hei. Vi som går til politifrue. Er ikke du her Snapchat, politimann? Slutt å film da, for faen! Jeg så du hadde lagt meg til på Facebook. Ja, faen meg like allike. Jeg er så død, men likevel så danser det en aerobik-instruktør oppe på magen min. Lik og del. Det er en catchy hashtag.